Skal du ha lyden med en gang? Der har vi oss. Hei og velkommen til første timen av her fra Bergen offentlige bibliotek. Jeg heter Lasse, og med meg i dag har jeg Helene. Hallo. God dag, Helene. Hallo. Er du glad i kokkespill? Jeg trodde du skulle snakke om jeg var glad i å lage mat. For det er jeg. Jeg tenkte men ja, men kokkespill, hvis spillet vi skal spille nå. Dette handler ikke om den mundane virkeligheten, men den fantastiske fantasien. Ja, nei, jeg har ikke spilt så mye matlagingsspill. Nei. Men hva med matlaging i spill? Altså sånn som for eksempel Stardew Valley og sånt. Det er liksom matlaging som element, det er gøy. Det er en viktig ting for å gjøre complete ja. Collection. Ja, så du er completion er sånn at ok. Og selvfølgelig når du skal i gruvene og har mat som hjelper deg ja. I forhold til energi og styrke og sånne ting. Men du nevnte jo at du liker å lage mat. Ja. Så vi gleder oss. Du forventer jo at du har i alle fall litt... ikke nødvendigvis mesterkompetanse, men du har sikkert prøvd litt forskjellig, så jeg gleder meg til å se hvor mye av din virkelige erfaring som vi kan ta videre her. Min virkelige erfaring når det kommer til matlaging pleier å sloppe med hurtigpizza. Ok, da kan jeg kanskje si at jeg har litt mer kompetanse da. Det er godt å høre. Hva med deg, Marius? Er du en chef supreme? Så tjener du en Michelin-stjerne, kanskje? Ja, østlendinger, you know. Da er det en del av genene, tenker du? Nei, da. Jeg liker å lage mat, men jeg ikke sånn en stor sjef på kjøkkenet, egentlig. Det er litt godt å lage. Du ikke en stor sjef på kjøkkenet, så det er grillen du best på. Ja, okay. Jeg er veldig glad i grill, faktisk. Ja, det er bra å gjøre. Men jeg spiller en del kokkespill, da. Ja, ja da får du i hvert fall også litt noen spillsammenligninger. Mm-hmm. Men hva med deg, Grim? Er det du som kokkulerer mest hjemme, eller er det katten? Det er katten. Ja. Det er, nei, jeg tenkte å si at kokkespill er det nærmeste, og sånn spising av mat og sånne ting. Så det nærmeste jeg kom til... spising av mat, sånn. I spill. Jeg tror nærmeste jeg kommer er liksom GTA San Andreas. Yeah. Er det noe særlig matlag? Altså, ja, du skal jo ha en double nine og en 53 og så videre og så videre. Det er sant. Stikker jo inne med Big Smoke. Og så spiser jeg jo mat hele tiden, så blir du dritspå. Ja, men du må have a gangster physique, må jo da også. Du må jo på treningssenter. Ja, jeg visste ikke at dette var en del av GTA. Ikke at jeg spilt noe GTA. San Andreas er et fantastisk GTA. Det er absolutt min favoritt. Det er ingenting med det vi skal gjøre i dag, ja, så klart. Men det er uansett et bra spil. Det hadde blitt en plot twist, at dette her egentlig var en sequel til... ja, ja, ja. Dette var den hemmelige restauranten de lagde etter spillet. Det er etterlengtede sequelen til... Hvis vi ser Carl på skjermen nå snart, så er jeg fornøyd. CJ, ja. Carl Johnson. Jeg må nok dessverre innrømme. Ingen fornærmelse til dere sett Carl der ute, men Carl er vel det minst gangsteren av dem. Jeg har hørt. Det er vel derfor jeg kaller han for CJ. Mest sannsynligvis. Jeg hører bare fra som gikk rundt meme fra Walking Dead. Carl. Ja. Carl. Men nå er det hverken Carls eller San Andreas eller Walking Dead vi skal se på. Vi skal se på Chef's Life. Ja, yeah, Chef's Life. A cooking simulator. Chef. A restaurant simulator. Restaurant simulator, takk. Jeg er ikke sikker på hva... jeg forventer jo at spillet er som beskrevet at det er en restaurantsimulator. Simulatorer pleier å være pinlig detaljert. Gjerne litt klumpete. Fordi de ønsker å ha det så autentisk så mye. Ja. Så om dette her fortsetter den trenden, eller om det faktisk er bare en simulator fordi det ønsker å gjengi autentisiteten, det får vi se på. Ja, det spørsmålet mitt er litt sånn, er det et sånt spill hvor du skal liksom kutte, og du skal kutte riktig? Fordi at jeg vet det er en som finnes som en cooking simulator. Ja. Ja. Er det i den duren, eller er det mer sånn, fordi det er vel restaurant simulator det sto, er det mer sånn at du skal simulere det og... Ja, manage hele bedriften. Ja, er det det, eller er det... Kutt like store biter type greier. Men nå er vi allerede inne på forventningen, og her er jo dine forventninger. At du er usikker på om dette er på manuell arbeidskraft, hva man gjør, eller om det liksom er et litt mer større metaperspektiv. Hva tenker du, Marius? Hva forventer du fra dette? Har du noen forventninger? Jeg har sett dette spillet på stream på Twitch før, så jeg vet hva jeg forventer fordi jeg har sett det. Du vet hva du får, men kanskje du får servert noe annet i dag? Det kan hende. Hvem vet hva Grim finner på? Ja, hvem vet hva Grim finner på? Med tanke på spising og sånt, så... Ja, for det er jo du, Grim, som sitter med kontrollen i dag. En PlayStation 5-kontroller. Det er en PlayStation 5-kontroller. Her blir faktisk strømmet på PlayStation 5 i dag. 1080 interlaced, fordi vi har... det var noen rare først på 1080p. Ja. Så kvaliteten er nok rimelig god, tenker jeg. Ja.
Ja, her, nei, der, den er... Både på kamera, vi er litt først i der, men også på spillet. Men hva forventer du på dette spillet, Hagen? Nå så jeg bak på den dere snakket. Der står det 180 French and Italian recipes. Så da lurer jeg litt sånn der, er det ok? Men hvor mange andre lands oppskrifter? Jeg tenker, hvis det ikke er meksikansk, hva er poenget? Så lenge jeg får bruke noe spicy stuff i maten, så er jeg happy. Så det er ikke om det er eller ikke er smalahaue eller utefisk det står på. Hallo. Det er om det er taco. Jeg må ha chili. Du må ha krydder, rett og slett. Pikante. Krydder aficionado, du. Jeg liker sterk mat. Ja. Altså, jeg tror på spillbildet så er det noen chili bak det. Håper at det er litt spicy muligheter vi har, og vi får se noen reaksjoner fra publikum. For meg selv, jeg har jo spilt Cooking Simulator, jeg har jo spilt Cook Serve Delicious, disse spillene som er kjempegøy med sånn makfokus, og det å lage mat og liksom samle ingredienser sånn, i sandbox-spill, den type ting, synes jeg er kjempegøy, så mat som element i spill er noe jeg er glad i. Så jeg håper at spillet klarer å gjøre det på en god måte. Ja, så når du sa det, så fikk jeg den musikken som går når du lager mat i Legend of Zelda Breath of the Wild Tears of the Kingdom i hodet mitt. Så det, nå forventer jeg det. Ja, så er det også klart den her cooking-musikken i Monster Hunter som det går. Har hodet mitt spinner. Og ofte er det jo, jeg husker jo Final Fantasy 15, så var det også matlagingen der. Altså, når man skulle velge mat, du lagde mat, det så veldig godt ut. Det så ut som restaurantillustrasjoner på maten. Og liksom, det jo igjen er også en appellerende del av spillet. Så vi får jo se om de klarer å presentere mat og matlaging og denne her sjef-opplevelsen på en god måte i dette. Ja. Men vet du hva, Grim? Hvorfor kan ikke du bare sette i gang? Hvorfor kan du ikke bare sette i gang? Jeg venter på deg. La oss spille, dere. Dette spillet forresten har en PG-rating på 3 år. Så det kan nok trygt ses av alle. Okay, jeg merker en ting allerede. Du kan ikke styre menyen med direct. I know. Ja, jeg vet. Jeg merket det også når jeg skulle sjekke innstillingene tidligere. Hva skjer? Du må bruke joystick. Jeg har kjørt det med D-padden, men her må du bruke stick. Må bruke. Det kan så klart konfigures, men nå kjører vi med default, tenker jeg. Skal vi ha første timen av DLC-en, eller? Ja, for dette her er jo Alforno Edition. Ja. Som da er kommet med en ekstra rett eller noe sånt. Vi har installert det for øyeblikket siden. Skal vi ikke ha al dente-versjonen? Burde vært noe sånt, altså. Pikante, hva? Hvordan er ting som er al forno? Hva betyr det? Al forno? Godt spørsmål. Hva med deg? Du er jo den som kan... Jeg kan ikke mat. Al forno er ikke det noe med ost. At... Eller? At det er gratinert? Nei, det har ost eller fløt i seg. Uten at jeg vet. Så dette her er en versjon om ost i. Og det er en sånn passende til dette meg igjen. Nei. Hva er det han gjør med tomaten? Potet. Ost. Tyrstekking. Vi må si alt. Det må vi. Vi skal vise at vi vet ting. Vi vet hva ting er i spill. This is food. Look. Men altså... Ok, du skal i hvert fall plassere... Vi kan lage våre egne retter. Vi kan være Hellstrøm. Vi kan rett og slett være kunstnere med maten. Rett og slett, sorry. Rett og slett. Retten og slett. Retten og sletten. Åh, Jesus. Hvis det kommer en del matbasert til punch i dag, så er det dessverre det dere... Retten er servert, se bare. Det er det dere samtykker til når dere klikket inn på denne videoen. Det var matpass. Eller hvis dere er her i salen på Bergen Offer Bibliotek, så det er også dessverre en del av The Fall Off. Ja. Come on down, look at this play. Her ser det ut som vi for øyeblikket. Dette er som tatt ut av unpacking, altså. Ok, men nå begynner jeg å lure litt på, kommer denne bare til å gå og gå, eller er det... Du kan skippe. Dette er en time med introvideo. Sånn, ja. Vi kan lage vår egen sjef. Jeg synes hun ser bra ut, jeg. Tror jeg mann eller dame. Litt sånn Karen haircut. Ja, men, så du kan ikke ha løst hår opp i maten? Nei. Har du ofte løst hår opp i maten? Ja, alltid. Ja, ok. Ekstra spice. De lange, lange flommene lokkene dine. Vanskelig å holde de unna når du steiker på grillen ute. Mine lange capslokker. Capslokker. Ja. Ekstra fyldige, med andre ord. Ja. Ok, det var en bonuspenn som ikke var matrelatert. Du vet, jeg superbruker kretslokk. Ja, to for en, vet dere. Helt klart. Nei, tenker vi... De som vet, har vi lyst til å bruke mye tid på å lage karakterer? Det er jo kult at det er mulighet til å kunne customisere karakteren sin. Det ser ut som det er... Oi, hun skallet. Kom, let's go. Skallet? Skinn hun. Det er den mest hygieniske, tenker jeg. Vi skal ikke ha...
Skal beard. Hår i skjegget. Å, hun så jo stilig ut da. Hår i skjegget? Altså, men du vil ikke ha skjegget i matten heller da. Ja, nei, det er sant. Altså, det som var på den første siden, det var ikke egentlig hvilket kjønn du velger. Det er om du vil ha en feminine, en maskulin body type. Ja. Mener at det stod. Ja, for det virker jo som det. Altså, du kan lage karakteren som du vil, og du trenger ikke nødvendigvis føye deg til, til etablerte kjønnsnormer. Nei. Men vi må ha bare. Og det er jo altså, det er jo en trend spillet har gått mer og mer mot, altså, ja. De skal ikke låse customization til bestemt nice. Skjønn. Og det synes jo jeg er, altså, noen vil jo snakke om politikk, men uavhengig av politikk, det betyr jo bare at alle ressursene man lager til spillet er tilgjengelig for alle muligheter. Og det er jo bare positivt. Ja, tenker jeg jo hvorfor begrense den biten der. Altså, det er bare unngir representasjon til de ønsker det. Eller de som trenger det, er jo super, super, super viktig. Men også selv de som ikke føler de hva heter det, sangen? Får jo bra gjennom dette. Så det er jo kun Black win-win. Black Parade. Yeah. Det klager vi samtalen går litt over hverandre. Men det her er noe av det mest real foreløpig, synes jeg, og det er tatueringer. Jeg føler at det er en veldig greie innenfor kokkefaget. Alle sammen er det er en del innenfor Chef Life. Nå vet jeg, kjenner dere noen kokker i, ja. I dag? Ja, jeg har en kompis som er kokk. Har den kompisen mye tatueringer? Han har 6 tatueringer, okay. Så det stemmer. Hvis jeg sier at mennesker som blir kokk generelt sett har en sterk personlighet individualistisk, høres det rett ut? Ja. Ja, for det er mitt inntrykk i alle fall. De skaper en egen verden gjennom rettene de serverer, ikke sant? Derfor må de inn. De har i hvert fall en visjon for noe greier, tenker jeg. Skal vi hete Your Name? Nei, nei, vi må... Ja. My Name. My Name is... Slim Shady. Ja. Oi, håper ikke vi sagt seg. God... Hva heter det? Gordon? Gordon Ramsay? Nei, nei, bare Gordon. Ok. Ok. Chef Gordon, ja. Chef Gordon Sheher. Der kan du velge hvordan du vil. Der kan du velge hvordan du vil bli referert til. Du kan endre det alene senere hvis man ønsker mer fluid referanse. Fluid? Ja. Ok, jeg får ta den da, I guess. Check those kicks. Jeg trenger nye sko i går. Nice. Same. Det ser ut som om hun nettopp har flyttet inn i dette lokalet sitt. Ja. Vi har en associate som heter Kasim. Move freely inside your restaurant. Det var jo fint at du kan bevege deg rundt din egen restaurant. Allerede nå, så jeg ser jo at altså, det, jeg forventet at det skulle være et mer upersonlig approach. Altså enten stod du og kuttet ting, eller så stod du og managet fra en sånn Skyview. Talk to your associate, Kasim. I'm done with this life. I'm living. Ja, for det var det jeg lurte litt på om det blir, skulle være litt sånn nesten football manager ovenifra greier. Har du byttet? Hva? Jeg vet ikke om det var noen som nevnte noen chatter. Baystation. Hva er det? Baystation? Hallo, Baystation. Jeg så bare at det var noe tekst på skjermen og pekte meg en gang. Oh, inconspicious. ok, er det begge to invertet? Hva er det som skjer? Du kan velge, tror jeg. Så er det sånn du tar ned og går opp for flykontroller, rett og slett? Ja, så jeg synes det var utrolig mer. Sånn, ja, når du har flottet noe av. Er det Y-aksen? Y oppover. Ja. Og nedover. Er det riktig nå? Jeg tror dette kanskje er en sånn situasjon der det ingenting føles riktig. Never. Føles du på dypt vann? Er det bedre? Jeg vil... Eller er det bare så lenge siden jeg har spilt trepersonsspill? Det er ikke så lenge siden du spilte GTA, da, er det? Nei, plutselig, det er ikke så lenge siden jeg spilte foran her, da. Jeg guess, det var bare... Hva snakker man om? Det er nok litt brukerproblemer her i dag. Ok, sorry da, unnskyld. Men nå må vi snakke med Kasim. Spiller du, når du kommer til tre personspill, liker du å ha invertert i kontroll og sånn at du, når du tar opp hver, så går det nedover eller omvendt? Nei. Nei? Det... Kom i flyspill. Liker du å ha det invertert der? Nå er det veldig mange år siden jeg spilte noen flyspill. Så sikkert der hvis du har kontroll, altså hvis du har en sånn joystick, så joystick sikkert da, men med en vanlig kontroller, nei. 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 Hva med deg, Maru? Spiller du noe særlig flyspill, eller har du spilt noe særlig flyspill i ditt liv? Nei. Det har jeg dessverre ikke. Ikke mye som fight simulator engang? Jeg driver ikke med sånt. Jeg er ute og flyr, jeg flyr ikke. Ok. Sånn det er der du kommer fra, ja. Nå snakker vi om den andre delen av Bergen, ikke der borte du kommer fra. For det snakker vi ikke om. Nei. Så vi har en oppskriftsbok. Oi.
Og vi beef kan... and potatoes. Allerede nå ser jeg at dette her er avansert. Biff og poteter. Det hørtes ikke veldig Michelin star. Hva heter det med Michelin stjerne? Beef og poteter. Med ekstra pommes. Det pomme de terre and the beef. Ah, okay. Buff. Buff. A recipe is divided into steps. Follow them in the correct order to learn how to cook the dish. Okay. Må følge stegen. Altså, det er ikke bare å slenge de i steikovnen og vente til det blir ferdig, altså. Nei. Det er ikke som en ferdig pizza. Du har hele referansepunktet mitt forsvunnet. Ok, got it. Woo. Next step. Oi. Med sånne... Bruk av pinne. Chopping board, Charlotte, potato. Da. Make cooked french fries. Jeg planer at jeg blir sulten. Do you remember that recipe? Jeg har ikke lest den da. It was the first one we learned in culinary school. Husker du ikke det fra kokkeskolen? What? Jeg tenkte det første vi skal begynne med. Det er ikke som Kasim, det er han som er personen som faktisk er driver. Du er liksom bare litt sånn her... Take shallot forvirret. From the shelf, take potato from the shelf. Så er du shelf out of the shelf. Shelf, men shallot shallot og poteter er jo kjempe... Off the shelf. Okay, jeg må flytte oss ned sånn at du kan se ingrediensene. Ja, vi sperret ui igjen med kamera. All the recipes you've pinned in the recipe book are shown on top right of screen. Start så langt føler jeg at dette spillet her minner meg mer om Cookie Simulator enn Cook Serve Delicious. Altså det er jo igjen mer den personopplevelsen av hva man gjør enn management. Yeah. Skal du ikke ta sjalotten først? Jeg tror du skal ta begge to. Du kan ta begge to samtidig. Ja. Du har to hender. Take all, sorry til deg. Mm-hmm. Da har du både... Du har to potøter og to potøter. Det er det de sier i Frankrike, potøter. Og to sjalottløker. Sjalottløker. Juice. Yes. Og i den biff. Den er inne i kjøleskapet. Okay. Oi, det var en svært biffstykke, altså. Hvordan kan du bære potetene og sjalottløkken og den der? Ja, potetene i lommen, sånn som en ekte Michelin-skjerf. Bort på... Put it on a workstation. Se på pilet. Ja, ja. Backseat gaming, det virker som om Marius føler han kunne gjøre dette bedre selv. Altså. Det tok ikke lang tid før vi kom dit, altså. Det må jeg si. I have seen men, this before. Ja, det er sant. Du er jo jukset, du, ja. Men altså, jeg må si at... Dårlig. Jeg må jo lage french fries først. Hvorfor skal jeg putte den der, da? Ja. Du har jo bare puttet den der. Kanskje du skal putte den et annet sted. Kanskje du ikke skulle tatt den i hele tatt. Du kan ikke bare sette den ned. Currently unavailable. Har du klart å softdock? You can prepare this dish before. Cut beefsteaks, da, der. Before and keep it in the refrigerator. What? Why? Oppe til venstre, så er det jo cut beefsteak. Ja. Yeah. Ja, men altså, selve steg 1 er make french fries. Yep. Skal vi ikke... Ok, så vi skal ikke følge oppskriften. Nei. Vi skal biffe. Det er litt konfliktende meldinger fra spillet akkurat skal nå. Alltid ha... Det er litt forvirrende for mange her inne akkurat nå. Du må ha proteiner først, ok? You are the workstation. These stations are where you perform the different steps for your recipes. Akkurat som i Minecraft. Oh, yes. Oh, nei. Det er som DIY station på... Det er et crafting game. Du er ikke så flere. Det er ikke din favoritt. Det er ikke min favoritt. Nei. Det er som Animal Crossing. You can prepare larger and heavier ingredients. Yes. With the top bar you can choose how to prep. For now, you only know one way to prepare this ingredient. Strålende. When you're ready, start cutting. Så må du holde. Ok, kutt. Start. Åh, dette her er sånn som Fruit Ninja. Sånn, ja. Jeg må... Ja, man togler liksom. Og så fikk bare den lille biten fra det svære stykket. Men jeg tror ikke en kokk ville holdt på den siden. Nei, ikke det. Altså, hvem er det som har Michelin-stjerner? Er det de som er dette spillet, eller er det deg? Sånn, ja. Jeg tror det er ingen av oss. Nei. Kanskje de får bedre kutteteknikk etter hvert? Koi? Kanskje. Runding? Sånn, ja. Åh, det var det. Mhm. Hvor ble det av resten, har du skjønt det? Nei, det er det ikke. Det er det kjøleskapet. Nå, Grim, skal du få lov til å begynne med sjalottløken og potetene. Gleder du deg? Jeg gleder meg. Spenningen er til å ta og føle på. Er dette en rett du har lagd? Jeg vet ikke om retten, men jeg har lagd har til noe sjalottløk, potete og biff, ja.
Nei, jeg tenker med dette her, så det du trenger da... Du slapp å skrelle. Vi skrelte ikke denne poteten. Ja, men kanskje de prøver å beholde i selve skrellet. Nei, det gode... du ser jo at det vekker. Spillet velger å ta bort, ok? Spillet sensurerer rett og slett. Ja, vi måtte også ikke ta av fra kjelottløken og sånt. Okay. Ja, det er sant. Det forenkler litt, så det er nok ikke... Take frying pan. Nei. Nå skal du finne stekepanna. Men jo, jeg tenker med dette her, altså hvis det er biff, hvis det er kjelottløk, hvis det er poteter som man steker som fries, så trenger man sånn en god sky. Når du kjørte bil. Med smørbasert sky. Ja. Yes. Det er samme greie. Må ikke kjøre inn i veggen. Hva så skjer det borte? Grem spurte om det var sånn det føltes ut når jeg kjørte bil på stream. Da ser vi har fått en annen person med på chatten. Hallo, Jan. Jeff's life, let's go. Klaus Wipe. Hallo, hallo Klaus Wipe. Lenge siden sist. Har du fått spilt dette spillet her nå? Har du Jeff's life? Dette er første timen av. Så jeg har ikke sett dette før. Hvorfor? Det er noen som har... Dette med informasjon, med kunnskap. Yes. Jeg sa innskap der. Jeg klarte å kombinere det. Hvorfor måtte du bruke den spesifikke platen? Det er bare sånn det er. Hvem er det som er Michelin-sjef? Det er restaurant manager, ok? Det er riktig stekeplate. Mm. Det er vel den som er nærmest, tenker jeg. Det var jo ikke det. Det var to på andre siden. Så det er så currently unavailable. Det er det. Face all? Vi har sikkert ikke betalt strømmen på de andre. Nei. Det er dyrt med strømmen. Jeg tror det er gass. Ja, men det er dyrt med gass på tiden nå. Nydelig. You did it. Oi. Oh. Se på den løken. Det spruter. Ja, det gjør det. Ja. Burde ikke du hatt noe smør på alle nå? Nei. Er det noe jeg dekker over nå? Nei. Ok. While cooking on the range of various actions can be performed depending on the recipe. With heat strength, you can slow down and speed up the cooking. So you can adjust it to suit your needs. Yes. Jeg merker allerede at spillene så savner jeg mer gameplay som styres av enkle UI-ikoner og indikasjoner heller enn tekst. Yeah. Det burde være altså, la deg lære ved å gjøre heller enn å lære ved å fortelle deg. Det er veldig mye tekst. Use turn on? Hvor er turn on da? Sikkert, når du trykker på krysset får du finne ut av det. Nede til høyre. Den her. Nå er det off, men det var jo allerede on. Ja, det er det. Ja. Du får flink. Kan jeg shake it? Nå progresserer han jo, som det heter på norsk. Progresserer, ja. Hvor mye... Nå kan du snu, kanskje? Men hva knapper det der, da? Nå blir han kald. Kjøler han... Jeg tror at han ikke frossen lenger. Jeg tror det er det som poenget. Der. Nå skal du snu. Nå kan du flippe med Ellen. Jeg gjettet rett. You can check the level of doneness on the side of food here. Check okay, the level of doneness. Flip it real good. Yeah! Hadde dette vært cooking simulator, så hadde dette vært en mye mer grisete operasjon. Mm-hmm. Så det der var jo så klart veldig snilt. Det skjøttes opp veldig hardt ut. Han sa... Amma? Skal jeg liksom følge chatten og... Ja, det blir litt komplekst, eventuelt så kan noen finne frem chat på telefon. High level... Skal jeg finne frem? I will do it. Oi, har du steiket han og skjellet ned? Steike. Heter det Charlotte? Jeg har alltid kalt det Charlotte-løk, jeg. Charlotte-løk. Det er ingen her. Ja, men jeg har alltid kalt det, sier jeg. Ja, det er for noe av den norske versjonen, Charlotte-løk. Unable to cook, the equipment isn't clean. Altså, hadde dette vært hjemme hos meg? Dette åpnet ikke hybel-cooking's life. Hybel-chef-life. Du må quit. Dette er ingen one-potter-recipe. Nei. Nei. Nå skal vi lage cooked french fries. Jeg er klar. Cooked. Er du klar? Så langt ser det ut som altså, dette er instruksjoner som du kan løst bruke til å lage disse rettene på egen hånd. Jo da, men det er litt sånn når det står oppe der cooked french fries. Ja, det er litt rar. Turn on the fryer and wait for the oil to heat up before using it. Turn on. Vi flyr litt fram og tilbake med skjermen med plasseringen på grunn av UI-en. Putt potato, du må trykke med den som er kuttet opp. Åh, oh, ja. Backseat gaming. Bare... Hva synes du om backseat gaming, Helene? All for it, she loves it. She's backseat supportive. Svaring er også. Hva synes du om det? Jeg synes ikke noe om backseat gaming. Hva med backseat svaring? Yeah. You strike, you're out. Men problemet mitt hovedsakelig Backstreet
Backstreet, ja. Backseat gaming skjer som oftest hvis jeg spiller et spill som noen er veldig glad i. Og så mener de gjerne godt med å gi meg hjelp, men det bare oppfattes som irriterende. Assemble the dish. Så nå må du gå til plating area. Der da. You got it. Skal vi se på homemade french fries. Skal vi se på kunsten Grim lager med maten. Ja, ok. Der har vi de ingrediensene. Vi får ikke, du får ikke lov til å dekorere. Du har ikke kommet til den leveren enda, ok? No. Det er neste level. Med ketchup og... Jeg tror Grim kunne gjort en bedre jobb enn det der. This is a technical execution grade. Ass. Du fikk en S. Det er for deg, jeg står ass. Nå må ikke du være så slem med deg selv, Grim. Det gjør katten din sin jobb. Follow each step to the recipe exactly to achieve the best possible grade. For example, flip the meat. Ja, flip the meat, ja. Cook them both sides. To improve your technical execution. Du må steke beefen på begge sider for bedre karakter. The quality of the ingredients, ok? Ass. Take... Men det jeg er litt nysgjerrig på, altså dette her virket jo som en grei step-by-step-instruksjon på å lage denne maten i virkeligheten. Men følger resten av spillet og den modusen, kan du faktisk plukke opp noen skills eller noe, i hvert fall noen kunnskap? Altså den kokeboken som vi så litt på, hadde noe veldig sånn, jeg håper jeg, vanlig step-by-step på hvordan du gjør ting. Så det kan hende at man kan bli inspirert til å lage litt mer mat hjemme. For det ville vært kult da, hvis dette faktisk er virkelig oppskrifter som man kan bruke på, bare følge de instruksjonene som er i spillet. Altså, han mangler et par biter, i hvert fall den første vi gjorde nå, mangler et par ting. Ja, sånn som krydder og smør og så videre. Ja, for eksempel. Jeg sa nettopp Kasim til oss at I added a couple of things. Ja, ok. Okay. So now, Kasim's got her back. Yeah. Now we can use pepper and salt. Vi har unlockest pepper og salt. Oh, nei, det er ikke for amatører det. Det er unlockable spices. Nei, det er faktisk pay, altså pale blue yeah. Spice. Pay to use the spice. Ja, du begynner med salt, men du må kjøpe pepper. Pepper er for spice, si. Men nå nevnte du jo i begynnelsen at det her var jo fra Italia og Frankrike. Det ser jo clean. Hvor de legger til andre land senere som delte. Du holder det inne, så er det clean. Det høres veldig ut som en potensiell del. Ja, ja. Hadde vært spennende å få litt utvidet. Place it back at the cooking range. Tenk om det var sånn hjemme. Er dette her the cooking range? Nei. Der du hadde den. Der ja. Nei, der. Hæ? Der ja. Der ja. Skal vi koke en gang til? Jep. Nå skal du ikke... Vi skal gjøre det på nytt. Skal du gjøre rettene på nytt. Oh, ja. Men på egen hånd, kanskje. Mm. Dette her er jo det som det er å være en line chef. Det er at du må gjøre ting om igjen og om igjen. Det er ikke bare for å gjøre det gøy. Men fordi du skal tjene penger. Tenk at det er flere som har bestilt samme rett. Men altså, jeg har jo fremdeles en steak with shallots homemade french fries i min inventory. Men du skal lage en til. Du skal lage en ny forbedret versjon av deg selv. Mm. Det gjør man hver dag. Og det er hvitløk. Nei, det er ikke shallot. Og nå, med et øyegrunnblink, så skal jeg skrelle hele poteten. Og så blir han større. Men jeg ser at de har også skrelt poteten, sånn som jeg har fått kritikk for før. Mm. Og det ved å kutte i stedet for å skrelle. Ah. For da kutter det vekk mer av poteten. Så det er mer bortkastet. Ja. Less produce. Men jeg tror det er ikke uvanlig sånn restaurantmessig. Nei, i alle fall ikke i restaurant som du må jo gjøre det effektivt. Ja. Ja. Men det blir jo sikkert mye matsløs. Ja, det er jo det, så det er jo ikke så bra sånn sett, men det der så bare farlig ut å kutte på den måten. Kutter mot hånden din. Hånden er så nært. Mm. Ja, men du kutter jo også mot hånden din. Du kan fort... You need to grab the spices before you start cooking. You got to grab that spice. Grab that spice. Ja. Oi, salt og pepper. Ja, du har en sånn, ja. Du har en spice rack. Det ser ut som sjakkbrikker. Nei da. Nice spice rack. Ligger det sånn, no more space. No more spice. Ja. No more spice. Spice Girls. Det er noe annet. Cook a perfect steak with shallots, okay. Spice Girls. Hvorfor var ikke Spice Girls alle sammen oppkalt etter et krydder? De var jo det. Sporty. Det er ginger spice. Sporty og ginger. Ja, hva typisk krydder er sporty? Det er sånn du tar etter du har trent. Nei, det er proteinpulver. Cooking faces. Det er et krydder. Ja, det... Bruker du proteinpulver på grøten?
Det, jo, du kan faktisk blande inn sjokolade, vanilje. På sånn som er sukker. Okay, ja, så blander du. Ja, det kan jo funke, kanskje. Det kan med baby spice. Ja, det er man som begynner med en ting, og så putter du inn løken. Det er... Hva er det mildeste krydder i skuffen? Hamaske? Salt? Jeg vet ikke. Nei, salt er ikke så veldig mild. Nei. Paprika. Jo. Paprika, det er sikkert baby spice. Ja, ok, ok. Sånn er det... Hva med sporty spice da? Ja, det snakket vi om. Ja, det er spice, ja. Ginger spice. Og... Det er jo ingefær. Ingefær. Scary spice. Er det scary spice? Ja, det må være noe chili. Ja. Og hvem var den siste? Baby spice. Posh. Posh spice. Hva type krydder av posh da? Hva er veldig posh krydder? Det er jo safran. Ja. Ai, ai, ja. Det er sant. Ja, det er jeg enig med. Det har jeg kjøpt. Putt inn i noe. Skal putte det inn? Så da vet vi de nye navnene til Spice Girls. Mm. Nå kan du putte i. Okay. Eller hvem de egentlig er. Åh, oh, Salt Bae. This is how you... Den nye Salt Bae. Charlotte Bae. Hvorfor kan du ikke gå opp til salt og pepper? Fordi du skal vente. Du skal ha pepper på andre siden. Men jeg vil ha krydder den nå. Ja, det vet jeg også. Jeg vil egentlig krydde den før du tok den i pan. It's time to add spices. Jeg skal flippe når den er ferdig der oppe. Ja. Open your spice inventory with season. Okay. Trekant. The spices you have used so far are shown here. Sugar and spice and everything nice, det kan vi legge til på biffen nå. Ja. Yeah. Start by adding a pinch of is spice. Sånn. Use, X. Oi, Salt Bae. Hva med pepper da? No? Ja. Chef sans. It's missing a lot of salt, not enough black pepper. Oi. Okay. Mm. You can use your chef sense to find the chef sense. Det er akkurat sånn som edderkoppsansen til edderkoppmann. Jeg tror ikke det er helt... Hvorfor heter... Når du øler piffen. Må jeg bare jevne det ut med mer salt? Jeg tror ikke det er sånn det er. Nei, du rister den, og så vasker du under vasken, så legger han på. Ja, hadde det vært for mye chili, så hadde jeg hatt et svar til deg hvordan du fikser det. Men pepper er rømme, litt sånn. Nei, sukker. Mm, sant det. Men tilbake på edderkoppmann. Hvorfor heter Spider-Man edderkoppmann, mens Batman heter Lynviggen? Det må du spørre de norske oversetterne. Det er kanskje fordi det er en DC vs. Marvel-ting dette året, da. Ja. Nei. Nei, det er en oversetter-ting. Batman er Batman. Flaggemusmannen. Han er veldig noen som oversatte han til det også, tenker jeg. Det er det. Men det rørte du bare pepper og salt på en side, egentlig? Eller? Ja, det var det jeg også tenkte. Jeg ville tatt det før det gikk i pan i det. Det betyr at, biffen er varm. Skal du ta den ned, da? Ok. Han blir sikkert skikkelig steikt nå. Han blir al dente, men det kan ikke. Noe som kjøtt blir. Well done. Well done, ja. Nei, du ødelegger biffen. Vi fikk en kommentar om at for mye salt kan fikses med potet in real life. Ja, det er sant, fordi ingenting er jo bedre enn... Det er jo sant, ingenting er bedre enn saltet potet. Kasim, oi, ingen, no mercy, altså. Andre, jeg er redd for å si, Grim, at jeg tror at dine privilegier som sjef kanskje blir fjernet. Revoked. Skal du... Ja, det er jo du som åpner det. Nei, jeg skal lese chatet. Ok, ok. Nå skal jeg vise dere hvordan det skal gjøres. Gamer sense on. Jeg mener chef sense on. Ja, jeg skal til å si, jeg tror ikke det er det som er problemet. Lastly, don't forget the spices. They help bring all the flavor together. Litt av problemet var jo at jeg tok for mye spices, hva skjer det? Skal vi se. Du, nå må du rense banen. Okay? Ja, men først må du lov til å se på UE igjen, fordi det er noen mennesker sitter i veien. Took a perfect steak with challenge. Det er deg inkludert. Så går vi bort hit og vasker. Just like in real life. Just like in real life. Det er sånn jeg vasker panna mi hjemme. Time waiting eksempel er klart det liker jeg. Der, oi, du bare skyller den lenge nok, så går det fint. Og så legger vi den her. No soap needed. Og så vil jeg ha... Nei. Og så vil jeg ha litt kjøtt. Er det her, er det kjøttet? Nei. Nei, andre. Jeg føler at kontrollene, jeg har jo ikke sett på kontrollene helt, at jeg føler at hva jeg trykker på er jo naturlig. Du må bruke joysticken. Man bruker joysticker. Sånn, så går vi bort litt og kutter. Så knappene for meg er i hvert fall konfigurert på de rette knappene. Vi fikk en ny rom der. Da lærte jeg noe i dag også om at man bruker potet hvis det er for mye salt. Chop! Judo chop! Hvor må du chop en gang til? Chop!
Må du trekke den ut. Chop it real good. Det er jo litt sånn trasig at fra et så stort kjøttstykke så får du kun så lite bruk. Ja, jeg håper jo de legger resten tilbake da. Ja. Så vi vil ha litt spice and everything nice. Jeg tror du har det. Vi har det allerede. I think you have both. Cook a perfect steak. Ta det, må jeg. Skal vise deg hvordan du koker en perfect steak. Men du må ha en shallot. Som er, ja. Snakker om backseat gaming. Ditt kvinnelige opphav trenger en shallot. Noen skal lage god mat. Du trenger ikke brødost. Jeg har med en slottløk. Bare slenge opp en ost, det går fint. Kan du ta en potet, men sikkert. Ost fikser alt. Ja, ja, ja. Så vil vi kutte opp shoten. Shoten? Altså, jeg har spist dette her med mer entusiasme, hvis det var litt Norvegia. Så, ja. Litt smeltet ost. Litt cheddar, litt Norvegia, litt bry. Du må, nå har du, nå kan, du må legge den ut, så må du choppe. Det må du trykke på firkant. Så må du bare gjøre det. Just do it. Just chop. Do it. Just do it. Oh. It's like Nike. Just. Og så running. Just chop it. du gjorde dette selv, Lasse. Nei, jeg prøvde å holde samtalen gående i en annen retning. Så skal vi koke. Skal vi se her, tar vi kjøttstykket. Oi, oi, oi. Ja, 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 ja. Og så vil vi kanskje legge den løken til siden. Ja, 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 ja. Place, start. Fikk slå til place den. X. Nei, forstå. Du må trykke firkant hvis du har start. Bare. Så skal det steikes. Steak that beef. Oi. Cook that beef. Skal jeg season den med en gang, kanskje? Ikke season for mye. Du må ha chef senses. Not enough black pepper. Er det sånn du ser for deg at du gjør? All 9000 taste buds. Jeg føler at det burde ha kommet noen fingre opp når du bruker chef senses. Og nå skal jeg vel flippe den snart? Nei. Progressen. Ja. Progressen. Du må se på spillet. Den skal du ha i løken. Perfect. Jesus. Skal ikke stekes med shallot? Vi gjør det. Og så flipper vi den. Det var feil. Du pleier en. Du måtte gjøre hadoken på pleier en. Åh, Jeffs. Al forno. Alt enten er alt for noe, alt sånt. Oi, så tar vi den. Ta den. Jeg vil aldri ha tatt den, bare sånn. Og så, hva er målet da? Prepare what you need, steak with shallots. Nå må jeg trenger french fries. Jeg har en potet. Du har kuttet potet. Du har french fries, oi. Oi, det er ikke jeg som har, det er noen som har french fries. Så nå må jeg steike french friesene. Ja. Hvor er frityrsteikeren? På andre siden. Der har vi den. Jeg vet det. Deep fryer. I hardly know her, skal vi se. Her steiker vi. Jeg savner litt muligheten til å kunne endre kameravinkelen med den som står. Skal jeg kanskje salte det? Nei. Jeg tror ikke du skal gjøre det oppi den i hvert fall. Nei, han har vel kanskje allerede... Jeg tror du gjør det etterpå. Har du ikke vært på Mac'en før? De tar ikke salt oppi der. De gjør det med... Jeg vet ikke hva reaksjon du vil få med glovarm olje og så ta salt oppi. Sikkert en kjemisk reaksjon. Da tar vi det. Kjemi eksperiment. Sånn, så tar vi det. Yes! Hey! Spruter det alle veier. Så burde vi putte salt på de. Prepare, ja, nå skal jeg bort hit og forberede det. Plating station. Sånn, og da skal jeg velge... Biff. Kjøttet? Var det det dårlige kjøttet, Lukas? Nei, ja, det var det. Å, man kunne fjerne det. Ja, nå vil jeg kvitte. Take it back. Take. Ta det. Bæsje kjøttet, Lukas. Dokkers. Where? Da har vi det. Kanskje burde steke poteten litt mer? Nei, firkant. Åh, så ui. Mixing, spicing. Let's go. Så, babe. Ketchup og mayonnaise. Woo. Så er dere. Veldig Michelin. Uten instruksjonene. Klarte det uten problemer. Redo plating etterpå. Åh, sweet. Du kan velge din egen plating. The food you cooked should be... Yeah. Customize the dish to your liking. Så etter du har laget det, så kan du leke med det. Du kan leke med maten din etter at den er ferdig laget. Yeah. Sånn. Ikke før. Plating editor. This is the plating editor. This is where you can customize the appearance of your dishes. Ooh. Plating is done in a series of steps. To confirm the step, use the next step and go to the next step. Ooh. Ah, okay.
Jeg føler at altså, vi skal passe på at ingen faller av i svingene. Ja. First, start by choosing a plate. You can place a mini dish which adds extra volume to the plating and can hold sauces. Ooh. Then place the dish components to create your plating. A minimum quantity of each component is required before you can proceed to the next step. The final blah, blah, blah. Knock, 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 knock. Okay, got it. Du kan velge forskjellige setter, du kan velge boller. Ok, nå snakker vi Chef Life her med å velge tallerken. Det er en white. Stor ting. White on white? Så... Ikke svart. Den fikk den. For dette er de små greiene vi kan ha ved siden av. Ja. Det er dipping sauces. Oh, fancy. Jeg vet ikke hvor praktisk, det heter ketchup. Jo da. Men det er en fin til ketchup, en litt stor kanskje. Jo, jeg tror vi bruker den. Kanskje jeg har litt lite fat. Nei, det går fint det der. Vi tar denne her. Er det flere farger på den? Ja, det er det. Da bruker vi den, tenker jeg. Sånn. Kan jeg velge hva skal i den? Place. Forhåpentligvis. Og jeg kan ta en til. I see. En til sanab. Så går vi videre. Next two step. Så skal vi ha maten, ja. Kan vi rotere den? Position mode. 3D rotation. Ok. I see. Yeah. Du må putte den på høykant, da. Folder den. Ja. Bra, da skal jeg ligge midt der. Kutte den opp i små biter. Oi. Så det er biff på biff. Og nå kan jeg putte ketchup og sånt, ja. Kan jeg putte ketchup i der? Oppå, der, ja. Jeg kan juge med ketchup. Oi. Jeg har ikke noe annet enn ketchup. Jeg tar Charlotte løken oppi der. Nei, da blir det ketchup. Jeg får ikke lov til å ta meg ketchup. Jo, det er faktisk. På ballen med ketchup. Så Charlotte løk. Skal du plassere en og en Charlotte? Ja. Nice. Altså, Chef Gordon plasserer en og en slott. Med pinsett. Ja. Kan jeg fjerne en? Har du sett The Menu? Nei, jeg har ikke det. Yes. Og så vil jeg ha poteter. Har ikke vi fries? Hva skjer det her? Er det bare fried potatoes, liksom? This is how you made it. Nei. På ingen måte. Og Max, nå har vi maxet den ut. Det er perfekt. Og så skal vi dekorere det. Oh, du kan, garnish. Du, sjekk da. Så du at når du var på max, ja. Du var en sånn minimumnivå der også. Så du kunne lage sånne anorektiske porsjoner. Oi. Ja, nei, det, det er sånn som en skikkelig Michelin står med sånne ja. Pitteliten. Ja. Se. Oh. Nå er det en basilikum. Krydder? Jeg tror det er en sånn smear. Yeah. Ja, dette er en A red brutal, line smear. Brutal, ja, den skal vi ha der. Det er sånn som du ikke vil se i underboksen. Hvorfor ser du farge? Oi. Ta grønn. Åh, goth. Goth. White? Nei, nei. Jeg føler at man kan lage mye gøye dekorasjoner her, men la oss ikke bruke for mye tid på det. Oi, nei, vi har den der. Oi, den var ikke den gigantisk. Basilikummen, ja. Den var ganske stor. Mynt. Åh, fantastisk. Vil vi ha litt, hva er dette for noe? Det er den under. Splash. Ta en gul splash på siden av deg. Her er litt, hva er det for? Det er en blood spray stain. Blood spray stain. Ja, men den reier. Blood splash. Skal du ha mer krydder på? Jeg tror jeg egentlig er fornøyd nå, altså. Ja. Jeg tror jeg er fornøyd. Warning. Save plating. Save it. Altså, final plating. You can create multiple plating. Flott. Det vil vi gjøre. Vi må Instagramme det. Ja. Put it on the gram. Zoom in, zoom out. Zoom så langt inn som mulig. Show hide recipe name. Kan ha navnet på recipen. Stick with chalice and homemade french fries. Det er ikke french fries, det er poteter som er stikt. Kanskje det som er franske. Kanskje. No. Fokusere på det viktige. To boller med ketchup. Det er lett. Nei, man fokuserer på blood splatter. Nei, all right. Åh, se på dette her. Det er et kult. Se. Det
dette oh, kunstet. Yeah. Pulver som det bare Hvis dere hadde sett at det er en restaurant, hadde dere klart å la være å bestille dette? Jeg vet, jeg hadde bestilt 15 med en gang. Hadde gått ut. Er det lurt på hva har skjedd med den løken? Ja. Just this plate, jeg. Ser en sånn ting. Houston Restaurant. Og det, dette her er serveringsbildet i vår restaurantbok. Mm. Ja, det er restaurantbok, men menyen. Restaurantboken vår. Se på det. Det betyr at alle vi koker det, så jeg kommer til å se sånn ut. Sånn. You did it. Are we sure? Foxy, why associate, Kasim? Associate. What's up, Kasim? It's messy. You're done with the dish? It smells amazing. You obviously haven't lost your cooking skills. Dette er annerledes enn det jeg har fortalt i grep. It is true. What do you think? Are you happy with it? No. Or would you rather keep working on the recipe? Jeg er super fornøyd. Dette her er det beste noen gang. Mer spice. Ja. Mer spice. Ja, det kan du få lov til å lage selv. More habanero. Jeg måtte bare vise hvordan man skal gjøre dette. Altså, noen er jo bare født med naturlige Michelin-chef-skills, ser det ut som. The chef life. Rett og slett, the chef life, det kan vi oppleve her. The chef life chose you. Ja. I did not choose the chef life. The chef life chose me. Ja. Men det jeg nå er litt mer nysgjerrig på, er om vi får muligheter til å dekorere denne restauranten. Ja. Akkurat nå ser det ut som et rotete lagerlokale. Vi må komme det høye level, da tror jeg det er. Ja, unlocker det først. Betale DLC. Ja. Altså, the dining room is ready. Ja. I've set up all the furniture. Altså, hva sier man? He's got her back. Lurer om det er en sandbox mode der du ikke får tutorial. Kom igjen. Oi, det er Max. Det er delivery. Åja, det er hun som leverer greit og sånt her da. Det er det jeg gjetter fra navnet, at hun er delivery person. I'll take the orders. Before I go. Så hun bare gir oss gammel mat? Nice, yeah. Takk skal du ha. Litt gammel charlotteløk. Instead of the gift, ja. I'll leave you my number. We got a digit. Altså, hvis noen kommer og gir deg free produce. Ikke det er sketchy. Jeg tenker at det første leveringen med produce er free, og så har han det kukket. The first delivery on the house. Mm. Learn the recipe for caprese and basil. Caprese er jo digg. Lage salat. Sole menyr. Det ble litt vanskelig. Det var veldig menyr. Menyr. Tok noen av dere fransk på skolen? Ja. Alle tre? Da burde dog en eget tok tysk. Mange av oss husker noen ting som helst. La baguette. Je m'appelle. Jeg vet at Pallasse, det lærte den ene timen jeg snakket meg inn i tiden. Jeg husker også at tryllestav på fransk er baguette. Ja. Dette var i 10. klasse. Da sa læreren at jeg var allerede var bedre i fransk enn de kompisene mine som jeg har snakket meg inn med. Nice. Anna Crespi. Nå fikk vi en ny cookware også. Crazy. Vi fikk en ny kommentar som heter Too good to go, ja, er det kanskje det? Ja, too good to go, fordi det er leftovers. Ah, smart. Nå kan du pinne the recipe. Du kan pinne begge to, faktisk. Caprese og basil. Namnet. Pinn. Caprese er deg. Du får liksom ikke noe annet. Ok. Det er ikke backseat gaming, det er bare ordre. Pinn. Gjør det. Hvorfor kan hvordan pinner jeg den andre i tillegg da? L2? Man bytter kanskje et helt potens. Trekant. Og så går det på den andre. Der ja. Og så pin. Jeg lover at du har sett mye på den streamen, altså kan backseate så mye, altså. Mozzarella salat. Men jeg føler nå har vi jo nesten spilt en time, og likevel har jeg ikke kommet skikkelig into the meat of things. Meet and potatoes. Tenker, altså, tutorialen virker treg, fordi du må jo lære dette her. Yeah. Men med en gang du kommer til forbi tutorialen, og dette her ligger mer i fingrene, tror jeg det er veldig tilfredsstillende. Mhm. Okay, men det virker jo spennende. Make a brand new dish, mozzarella salata. Men det virker som en slow burn. Er den der? Ja, den første. Trekker deg inn på første øyeblikk. Så du må ha mozzarella, tomat. Nei, men det er jo heller ikke nødvendigvis et spill som skal være litt sånn. Ja. Det er jo ikke. Det er de du har pinnet, ikke? Jeg ville blitt litt bekymret hvis dette var et action-spill. Ja. Ja, det er sant. Det er jo et simulator. Det er jo en sånn take-all-spill. Det er grønnsak. Og så take all.
Så da får du alle de du trenger, ikke? Ok, jeg slipper jo så å tenke på det. Mm-hmm. Melk. Så ut som de kids her til høyre har lært seg triksene. Melk? Du har melk. Ja, de har funnet en take all. Jeg har melk, ja. Riktig. Ok. Ja. Bare ta med deg alle ingrediensene, det går fint. Yes. Nå må du bytte. Jeg flyr over rundt. Ja, det var omvendt siden. Det er ikke så mye action i spillet, så det må bli action med bildet av oss. Nei, det er jo et veldig slow-paced spill der, så det er jo spill for spiller, tenker jeg. Vi får bare vel chille. Bare begynn på en av de der. Du har med. Bare gjør det. Just do. Der da. Place. Place the mozzarella stick. Der da. Stick. Det er ikke mozzarella. Oi, få en god ost. Det er mozzarella med no stick. Yeah. Men bare for dette bildet. Har dere sett om dette var... Poteter og mozzarella? Mozzarella eller sånn sopp? Champignon? Nei. Champignon. Altså, jeg vet at det er mozzarella fordi de forteller det til meg. Ja. Ikke fordi nødvendigvis jeg stoler på det. Men, jeg vet sånn at det er en tomat. Ut av den, så da så du ikke at det var mozzarella. Som vanligvis er den bløtt. Ja, mozzarellaen er jo vanligvis i en sånn lake. Ja. Og så... Bunch of basil. Skal vi da? Make balsamic cream. Yep. Da må jeg ha en sausepåte. En sausepåte. Plassere den der. Men jeg må ha De tingene der. Må du ikke? Ja, du må ha en annen dings i kjøleskapet. You can prepare this dish beforehand and keep it in the refrigerator. Ja, så du kan bare begynne cooking range, og så... Bare begynne med en vei? Ja, du skal ha melk og den der... Der, ja. Melk og... Ja, nei, start. Det er vel ikke melk, da? Hva er det for noe? Kanskje det er melk? Jo, det er melk og balsamic vinegar. Oh. Så blir det balsamic cream. Det er gjerne fløte, eller var det melk? Nei, cream er fløte. Jeg tror ikke du har størret nok, altså. Dette her er en saus, det må større. Det må være fin og myk. Men kanskje det får ikke lov å større mer. Det er jo left 2 du skal bruke. Ja, men det trykker du på en gang. Så... Det der left 3, ikke left 2. Ja, men ellers har jeg ikke kommet inn der. Wow. Ser du den R-en på... I see. Do you see that R? Some foods can stick to the pan. Make sure to stir occasionally. Ja, ok. Så det er en one button greie i stedet for at du hele greien. Jeg ser på meg at når du ser på sånn stream, så bare setter de den på, og så går de og så gjør noe annet mens han koker den til deg. Mm-hmm. Ja. Mest sannsynlig. Men får du noen advarsel om han koker for mye? Det får vi nesten se. Hvis du ikke tar og stører, så får du... Det får du beskjed om på slutten. Ja, det er en sånn egen bar med stirring der. Du kan ha cooking senses her også, eller chef senses, sikkert. Oh, ja, for absolutt. Dette høyre meld 2, så viser det jo hvor mye svidden vi har blitt, tenker jeg. Nå har du tatt ned heaten til 1. Bør du ta den til 2 igjen? Ta fullt deg. Ja, for den går opp den baren med stir når du... Ja, så det viser deg hvor nært den er til å brenne i bunnen, tenker jeg. Ja. Shake it. Stir it real good. Tok du opp creamen? Ja, det har du gjort. Gleder dere til fremtiden når vi kan lukte hva som skjer i spillene? Vil vi det? Nei. Men akkurat her tror jeg det har vært gøy. Stir. Ja, jeg tror jeg bare blitt sulten. Det tror jeg. Ja, same. Du snakket om du blir sulten i sted, liksom. Ja. Da. Nei, for jeg var jo på denne kinoen oppe på lagunen her i Bergen. Der er det jo sånn kino med bevegelige seter, og de kaster vann i fjeset på deg, og det er sånn masse rare lukter og sånt. Det er jo litt i den retningen å oppleve. Den delen av døtten. Ja, og jeg vet ikke om jeg vil ha det i spillet mitt. Nei, jeg vet ikke om det er nødvendigvis. Altså, når jeg var der, så følte jeg ikke det bidrar så mye. Nei. Er det jeg ferdig, vil si? Ja. Du må vel... Plate? Mm. Har du alle ingrediensene du trenger? Du må sikkert velge med R2. L2. Da. Ja, det er ingen av de. Det er ikke sult. Ja. Ja. Så tar du place best. Tomater. Kanskje du må kombinere mozzarella med tomatene et annet sted, tror jeg. Ja.
Så du må til en blandingsmann. Ja, du kan ikke gjøre det på serveringsfart. Nei, så det er det. Ja, det må lage salaten, ja. Ikke sant? Salaten var noe. Du må ligge tomat og... Ja, tomat og mozzarella oppover hverandre. Avanserte greier, dette. Hvor gjør du det, da? Sikkert ta en... Hvis du flytter den skjermen igjen, så ser vi kanskje... Make caprese og basil. Mm. Okay. Du må gå til den der benken, så ser du sånn... Jeg vet ikke hvor den benken er. Det er den benken der. Kanskje til venstre der, ja. Husker du aldri? Nei, det er jo der borte. Hvor oppe? Hæ? Der hvor du var. Mikser. Der, ja, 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 ja. Der, vet du. Men... Og så tar du tomat. Og så tar du... Har du gått fra basilikummen nå? Sånn, ja. Mm, og så start. Ok. Og så kan du... Nei, den får du ta et par. Oi, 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 akkurat som vi skulle gjort det selv. Og dette kunne vi ikke gjøre der borte. Nei. It's a different place. Different. Look at that sauce. Look at it. Look at it. So saucy. Look at it. Look at it. Så kan du ta og servere. Ja, du må ta basilikumen på først. Sånn, ja. Altså. Ja, for nå kan du kombinere det, tenker jeg. Og gleder meg til å se hva dette blir, Grim. Om du får en S eller om du blir bedre. Du vet at det var jo noe som fikk en S pluss i sted. Mm. Masse grønne ting på. Men dette var jo med de vi fikk fra hun damen da. Ja, det er helt sant. Så det var jo too good to go. Det var det. Yesterday's leftovers. Skal jeg snakke med Kristine? Nei, du skal sikkert lage noen andre. Jeg må lage noen andre retten også. Men vet du hva? Det tror jeg vi er nødt til å ta neste gang vi spiller Chef Life. Retten og sletten. Ja. For nå har vi spilt cirka en time av Chef Life Restaurant Simulator. Dette er jo et spill som vi har på mange forskjellige konsoler. Vi har det på PlayStation 4, PlayStation 5, vi har det på Nintendo Switch, og jeg tror vi også har det på Xbox Series. Så hvis dette her er så spennende ut, så går jo det an å bare gå inn på bergenbiblioteket.no og søke opp og bestille det til henting til det biblioteket som er nærmest deg på den plattformen som du foretrekker. Ta det med hjem i dag. Nei, men det sier jo... Vi kan jo begynne med det da, hva dere tenker om spillet. Vi begynner med deg, Helene. Du er jo den med mest, kanskje, matlagingserfaring. Du hører seg seksistisk utning siden på den måten. Det var ikke ment. Men det var jo du som sa at du har dette som interesse. Så hva tenkte du med innholdet hva så her? Food, do you like food? Både fra liksom virkelighetsperspektivet i forhold til matlaging, men også fra spillperspektivet, så dette ser interessant ut. Sånn sett sånn litt interessant ut. Litt sånn... Litt skuffet over grafikken. Ja, det har. At det er ikke mer realistisk enn mat. Altså, jeg vet at det krever jo mer ut av konsol og alt sånne ting å ha det, mens også kjøttet så veldig rart ut når det var ferdig stengt. Ja, dette her er jo kryssplattform fra PlayStation 5 og Switch. Ja, da. Så det er jo åpenbart at noe har blitt kuttet et eller annet sted. Ja, men for alle. Så det er det eneste sånn. Og eneste jeg vil si sånn med at vi kommer ikke veldig langt på en time. Nei. Så det kan jo være brukerproblemer også, da. Nei, jeg vil ikke si at det var så veldig mye brukerproblem på akkurat det. Jeg synes, altså det, men det noe, de har nå valgt å gjøre det en veldig sånn, det er mye tekst og sånne type ting, så jeg føler det som en liten sånn terskel på å komme seg inn i det, med at det er en veldig slow pace intro med mye tekst. Det er mest det at det er veldig mye tekst, veldig mye lesing. Det er dårlig pedagogikk, men det er jo bra informasjon. Ja, ja da, og det er gjerne litt det, men vi var litt inne på det mens vi holdt på, at jeg også ville gjerne hatt mer sånn, i stedet for all den teksten, mer sånn, gå rett på gjør det, gjør det, gjør det. Steng Charlotte-løken inn nå, og så skjer det en progresjon og steller, ok, nå skjer dette, nå må du gjøre dette. I stedet for at du skal fortelle hele greien. Ja, så jeg ville gjerne helst tatt det, men ja, ellers så virker det som det er på en måte. Altså, det virker som du skal få restaurant opp og gå og sikkert litt etter litt forbedre den og sikkert bytte ut møbler etter hvert at det blir bedre kvalitet og sånne type ting. Ja, jeg forventet at her, altså, det vil være mye man kan gjøre etter hvert. Men det må jo unlockes fordi man må gjøre en progresjon. Det virker som du skal jobbe deg opp og bli en bedre restaurant da. Ja. Hva tenker du, Marius? Du har jo sett dette på strøm før, men hvordan var det å oppleve dette her in the flesh? Nei, jeg synes det er en... bra opplevelse, men det er som Helene sier, det er litt mye tekst og litt mye sånn, kutt den, hent den, det er litt sånn,
Sier du at det som gjorde opplevelsen bra var å kunne irettesette meg? Og backseat game litt. Følte du at backseat gamingen, følte du at det økte og forbedret opplevelsen for deg? Det gav meg et nytt perspektiv, en ny innfallsvinkel. Ja. Ja, du følte at det var managing er bedre enn doing. Ja, jeg tror jeg skal bli restauranteier. Men hva tenker du, Grim, var dette? Hva i forhold til det du forventet og det du fikk? Ja. Nei, dette er ikke min type spill, altså. Du har en crafting simulator. Ja, det liksom setter lys på hva det er jeg ikke liker med matlaging, sånn generelt sett. Og det er jo i hovedsak alt. Så det, ja, det traff ikke deg der, altså? Nei, det var hardt, altså. Og så var det så mye tekst, og så skjermen, og så... Ja, nei, vi har jo en ganske liten skjerm som vi sitter her og ser på alle sammen, så det er jo... Det legger ikke til på opplevelsen. Så hadde vi hatt en skikkelig skjerm vi kunne sitte på, som ikke var 24... Dommer? 22? Så hadde jo det hjulpet. Men så klart, det er jo en del av opplevelsen for oss akkurat nå. For egen skyld så tenkte jeg at dette her, altså, det var jo... Det virket spennende, det virket casual. Ulikt, sånn som Cook Serve Delicious og Restaurant Simulator, så virket det ikke så stressende i forhold til at hva du må lage og med tidsbegrensninger. Men det kan jo være på at fordi vi bare var i tutorialen, vi har ikke kommet liksom til de aspektene enda. Jeg ser for meg at timing blir en stor del av det. Ja, for det den delen av denne sjangeren spill synes jeg er kjip. For jeg vil heller ikke lage maten for å bruke tid til å lage gode resultater. Pynti hadde gøy, liksom. Det synes jeg er gøy. Hvis folk sier, ok, lag 7 av disse rettene på 3 minutter, så sier jeg, nei, det gidder jeg ikke. Ja, altså hvis det, for min del så hadde det vært liksom mer hvis dette her var vår del av cooking med å lage oppskriften og gjøre klart liksom menyen og sånne ting, og så manage en service enn å drive lage med hvis det er sånn at det blir tid og sånne ting. Ja, vi lager oppskriften, så får vi heller de andre kokkene til å gjøre. Ja, og så litt sånn da at du sjekker service før og gir ut til service, altså gjør en sånn managing av en service, hvis det var mer det, men hvis det blir sånn at nå skal du lage 13 stykk på 5 minutter, da er mer sånn, nei. Men vi vet jo ikke hvordan spillet går videre. Det kan jo hende at det utvikler seg i den retningen, at vi er den som lager oppskriftene. Vi gjør noe mindre cooking, men hovedarbeidet ligger da til de andre ansatte i kaféen. Det jeg også lurer veldig på er jo hvordan, hvor mye management det kommer til å være rundt. Altså, som sagt, jeg lurte på om, får vi dekorere kaféen nå? Skal vi gjøre noe mer? Altså, hvor mye er det utenfor bare matlaging? For jeg vil gjerne at opplevelsen skal være så sandboxy og variert som mulig. Ikke bare at man gjør en loop hele tiden, men at man har andre ting man kan gjøre underveis. Men det fikk vi dessverre ikke mulighet til å se her nå, hvor mye variasjon det er i dette spillet her. Hvis du lurer på det, så må jo du bare gå inn på berg.no og ta og reservere dette spillet til deg selv. For jeg tror nok det er veldig, veldig mye med dette spillet, så vi ikke har fått tid til å oppleve enda. Så det er nok, hvis dette du har sett nå har sett fristende og smakfullt ut, så er det kanskje også enda flere overraskelser som venter. Men da tenker vi tar og avslutter med den klassiske yay og nayen. Helena, er dette noe du kommer til å spille yay eller nay? Jeg er positiv til det, men det er en... Jeg har andre spill til å være sånn casual gaming. Ja. Så jeg tror nok ikke at jeg kommer til å plukke det opp. Hvis jeg ser det en dag på en av konsolene mine til en god rabatt, kanskje, men, eller at jeg finner ut at jeg skal låne med meg, men liten sannsynlighet. Hva med deg, Marius? Du har jo sett det på stream, nå har du sett det i virkeligheten. Ja. Yeah or nay? Det er dessverre nay fra meg. Jeg har sett litt for mye, og jeg er ikke så veldig imponert dessverre. Jeg tror jeg lager mat på egne hånd. Jeg tror jeg allerede vet hva svaret blir fra deg, Grim, siden dette er langt utenfor dine komfortzoner, men yeah eller nay? Det er, mitt forhold til mat er at det er best når du spiser den. Ja, jeg tror nok det er lite matopplevelse på spisingsfronten. Han smaker ikke bedre når du lager han selv. Nei, eller da er du trøtt og sliten. Ja. Så må du ha oppvasken etterpå. Ja, det er... Ja, for en egen del, jeg er heller mot jeg, så dette er jo den type, jeg synes det er koselig å drive på med av og til. Nå var det litt sånn her waiting simulator, så jeg hater i spill der man må vente på at noe skal gjøre seg ferdig uten bak å gjøre noe. Nå var det litt der du skal vente på at tingene blir steikt, det var ikke så mye du kunne gjøre i mellomtiden. Hvis det er mye av det, så kommer jeg ikke til å spille. Nei. Men det er likevel mye komponenter i spillet, så den driver restauranten, lager kul mat, får det til å se bra ut, som jeg synes appellerer når dette er igjen, som sagt, er det på et pace som gjør at jeg kan ta det sånn som jeg gidder, og ikke føler meg stresset, så er dette et super cozy game. Ja, jeg tenker det kan være et godt alternativ hvis noen vil ha et spill som ikke er sånn veldig high stakes, ja, et sånn, jeg håper å si, tidsfordriv av spill.
Det er fint med sånne innimellom. Jeg har mine, så jeg trenger ikke et nytt sett. Men hvis det er noen som leter etter et sånn type spill, så tror jeg kanskje dette kan være absolutt et spill å prøve på i hvert fall. Jeg tror dette egentlig faller på et litt rart sted der selve kompleksiteten, selve pacen i spillet vil appellere til folk som ikke nødvendigvis er hardcore gamers, men allikevel vil det kreve såpass mye på rar kontrollbruk at du bør allikevel være rimelig erfaren. Ja. Så det kan jo hende at det har vanskelig for å finne sin nisje på grunn av både litt kompleks kontroll kombinert med en litt slow pace på spill. Ja. Men jeg tror at hvis du liker simulator, altså simulatorspill, så er verdt å plukke det opp og teste det. Ja. Men da tror jeg vi må ta og gi oss her, for nå kjenner jeg at jeg begynner å bli sulten, i hvert fall etter de gode bitene vi så Grim og meg og Marius lage her. Men dette har vært første timen av Chef's Life. Chef Life, a cooking simulator. Nei, restaurant simulator. Restaurant simulator. Chef Life, a restaurant simulator her for Bergen Offentlig Bibliotek. Dette er et spill vi har tilgjengelig på mange plattformer, som sagt. Vi har det på PlayStation 4 og 5, vi har det på Nintendo Switch, og vi har det på Xbox Series. Så det er bare å gå inn på bergenbibliotek.no og bestille det, eller gå inn på ditt nærmeste bibliotek og se om du er heldig. Men dette her var da siste episoden for oss på en stund, for nå er det sommerferie, og vi har noen planer for september, så det blir nok faktisk allerede ser jeg, det blir først i oktober at dere ser oss. Så jeg håper dere klarer dere selv uten oss. Nå er det heldigvis mange episoder på YouTube dere kan se, så hvis dere blir veldig kjedsomme, og dere savner oss mye, så går dere an å gå inn på Bob TV på YouTube og se noen episoder der. Og hvis du savner stemmene våre, så er det bare å finne ludofilene og høre på podcasten. Ja, så går det jo an å besøke biblioteket alltid. Det kan hende at dere finner oss et annet sted der. Vi gjemmer oss, kom og finne oss. Vi gjemmer oss så mye vi kan. Men da er vi ferdige for dere. Dere har det bra, og takk for at dere så på. Ha det.